Oi, nå er det nydelig altså. Det er nydelig å gå på blautmyrene på isen. Jeg har kommet til, ja, er det 19. november i dag da? Ute på hjortejakt er det vel egentlig. Skal egentlig, eller det er litt sånn blant oppgave i dag, men er det jeg også Ole Halvor som er ute, og han har med Dachsen sin, Telma. Og så skal han ha ut et viltkamera. Og slippe bikkja. Så nå har han slept av meg i en kilometer eller vel ifra der han gjeng inn. Og så skal jeg gå litt imot han. Og så slipper han bikkja etter hvert, og så setter opp det kamera, og så ser vi om det blir noe uttak. Og så har vi avtalt at vi kan skyte en kalv da, gjort hvis det skulle dukke opp noe. Og råder da, hvis det skulle være råder oppi her. Råder liker seg bare ned i bygda da, så nå er vi på cirka 450-500 meter. Så det er ikke så høyt opp, men allikevel så er det slik at råder trekker ned. Eller heller seg ned i bygda stort sett. Men det er en nydelig dag ute. Det er sola begynner å komme opp. Og det er året kaldt noen dager nå, så at det nå er ordentlig tæla. Kan stå på myra. Her synker det ned. Det er godt over anker normalt, så det er deilig i dag. Stille er det ikke å gå i skogen nå, men det er nydelig. Så får vi se hvordan det blir i dag. Kanskje det blir noe mer etter hvert, og kanskje ikke. Vi får se. Her hadde vi saltstein i gamle dager. Nå er det ikke lenger lov. Uvisst hoffer. Eller jeg vet jo hoffer. Hva heter den der... Hva heter det da? Det var i hvert fall den der sykdommen hos reinen på Vestfjellet. Så... Etter det så har vi ikke hatt lov til å ha opp saltstein. Det var sånn potensiell smittekilde. Nå har vel det blitt rimelig avvist i ettertid, men de har ikke gjort noe for lette på det. Jeg vet ikke om tanken er det at det kan være en potensiell smittekilde i fremtiden, eller hva det som er tanken. Ja, så er jeg ikke enig i at i det forbudet, må jeg si. Jeg synes det er viktig at dyra får næringsstoffer. Og så er det klart at som jeger så er det viktig å sørge for at området er attraktivt da. Det er jo ingen tvil om at det er derfor vi får det. Men samtidig så er jo viktig næringsstoffer med salter og mineraler i slike steiner. Og i og med at sauer og andre får lov til å bruke det, så er det jo, ser det ikke har sånne argument å smitte godt helt bort. I mine øyne i hvert fall. Jeg kan ikke se noen gode argumenter for det lenger. Og sammen med andre typer fôringer også. Vi fôrer jo småfugler, i hvert fall de fleste kan gjøre det. Så hvorfor skal vi ikke ofte også fôre andre? Nå har det heldigvis vært mildere vinter de siste årene, men samtidig så kan de mildere vintrene ha andre utfordringer som gjør at det er viktig med fôring. Og nå fôrer vi lov i forhold til trafikk og den slags. Så ja. Nei, det er mitt syn. Og det virker som bikkja gjeng nedover. Så ned mot bygda. Det er ganske forholdsvis bratt terreng her. Akkurat her jeg sitter nå, så er det fint, men det er ikke så langt bort her, for det faller fort nedover da. Og juv. Så jeg har passert i juv og er på vei på andre siden ned mot bygda. Men ja, det er sannsynligvis gjort å erfare seg, men den kan fort snu og opp igjen. Så vi får bare sitte her og følge med og se.
losen på vei opp, og det er mulig bra post der, så jeg stiller meg her. Ja, den losen gjeng nordover, og jeg satt en god del sør før den gikk opp, så jeg må flytte meg. Så da tok jeg vanlige stien, men så viser det at Amy hadde vært her før meg, og ja, det er egentlig ikke an å komme frem, rett og slett. Så jeg må bare, jeg har rotet meg gjennom der, så den åpne plassen her, men det er inni der det skulle ha vært. Og jeg kan ikke se at det er mulig å komme frem der, så jeg må sannsynligvis gå over der. Ja, da var jeg tilbake der jeg satt tidligere i dag. Der jeg hadde dekning. Fikk en litt pust her, og så gjenger på i retning losen. Det er vel en god kilometer ut der nå. Nå har jeg sikkert gjort den før det. Jeg går ikke før det, men uansett så vil jeg gå og se om jeg klarer å finne ut av det for noe. Ok, det var tett på. Jeg gikk i lia på andre siden der som sola er. Det var myra der som var på andre siden av myra. Jeg så ingenting, men jeg hørte det. Jeg vet ikke om det ble fanget opp på film. Jeg får bare vente og se nå. Og vært ute eller hatt los i over 2 timer nå, så det var bra jobbing da for en liten dags. Nå har jeg gitt opp til meg, og kommer tilbake og sporet, så jeg har sett meg i et spårkryss, og håper at hun kommer innom hit. Så nå skal jeg plukke opp, og så ingen hjem, tenker jeg. Det er slutt på jakta. Det var tett på i dag, men ikke nær nok. Sånn er det jo. Jeg må flytte kan komme etter, men til og med her er veldig, veldig sliten nå. Så da har jeg har bært på en god, men det er ikke så lett å bære det. Så tar det litt med ro. Men nå har jeg i hvert fall gjort sitt i dag, stakkars pisken.